V65 Leangen søndag. Boy Ølstøren, han sentral med noen hester. V65-54 Boy, en Acers Winnie, den vant sist. Nå er det sprint for første gang. Hva tenker du om det? Nei, altså, den står jo fint her, og den var jo hurtig fra start sist i løpet, og det, men det var jo dårlig bane og dårlig vær, og så den holdt seg på beina og travet bra den dagen, og så er den jo like bra og kanskje litt bedre, så er den jo kanskje i hvert fall trippelaktuell. I V65-6, 7 Giorgio BR, den bruker ofte gode avslutninger å by på. Hva tenker du om mulighetene for den hesten? Ja, jeg har vært litt uheldig med sporet tidligere, og så har vi hamnet litt baki, og så har vært litt for dårlig tempo, og da er det jo vanskelig å hente, og så han har gått gode løp uten å ha fått noe mye uttelling da, kan du si, siste, så jeg tror han har bra form, og han har jo dårlig spor nå, men det er kanskje litt lettere motstand nå, så han er høyst aktuell hvis det klaffer litt med løpet. Så V4-2-5 Oria, det er i alder av en 8 år, virker til den hesten til å bli bedre og bedre, kan gå mot en seier? Ja, og det var skikkelig bra sist løpet vi gikk, og sånn, men hun møter en par gode, så jeg tror vi har hardt å vinne, men at hun er med på trippen hvis hun ikke feiler eller noe, det tror jeg nok.